ser ut da? Pilsbarn har ikke noe særlig vind enn du kan ha vært med. Ja, da det i hvert fall Jakob i Pilsbarn, og da det starten. Det var jo sikkert en mye fint fordel her. Vi får se da, vi kommer opp i toppfart på 10 svenske oppgang med vind I slaget. Og Bernhardsen, han tar alternativsporet. Samme gjør også danske Peder T.